No. Action. Emma et Kama. Action. Kristoffer, be han være Andreas som henter kåk til meg. Kristoffer. Skuespilleren krever å få en kåk til en brus. Hva er det kåk til meg? Hva er det kåk til meg? Jeg er litt skuespilleren. Hva er det du driver å lyre på? Jeg er litt større. Hvorfor det? Ja, dette er Gale Ali som spiller i filmen vår. Yes, jeg er ikke Gale Ali, jeg spiller Gale Ali. Og den pistolen er fake. Nei. Jo, det er Leopold som kjøpte den i Sverige, vet du.